Stavanger svømmeklubb er storfavorittene her. Her er det timing, oppgang, vending, innslag, vekslinger. Det er hurtighet, det er styrke, det er innpust, og helst ikke mer enn det. Og det er Stavanger svømmeklubb med Henriette Brekke som er i føringen her foran Bergen svømmeklubb og Bærum svømmene på tredje. Stavanger har nå Henriette Martensen. Og BSE har Hedvig Gjertager, Bærum svømmene har Elisabeth Jarland. Ser vi at Bærum kommer veldig godt med Elisabeth Jarland på andre etappen. Bærum foran Stavanger og Madla på tredje. Stavanger har Ida Marko Varger. Madda og Hardeberg Sørensen og Bærum svømmene har Kristine Meller. Og er det SSC i føringen? Og SSC i klar føring nå etter etappen Ida Marko Varger. Og på SSC så avslutter Rebecca Holst. På Bærum svømmene på andre etappen er det Emilie Nyenge Løberg. Og på Bergen svømmeklubb er det Anne-Marie Gudbrandsen. Det er SSC, og det er Bærum, og det er Madla her som kommer inn.